Himmelske far, vi ber om at du er her med din hellige ånd og åpner ditt ord for oss og gir oss den overbevisning om ditt ord sannhet. Hjelp meg til å undervise rett her og hjelp oss til å skjønne det du prøver å si til oss, så det også kan bli til nytte i vårt eget Guds liv. Et kjennskap til deg, og for så vidt også en kjennskap til oss selv, og den skrøpelighet som både Jakob og med alle bærer. Vi ber om nåde, Herre. Amen. Jeg vet ikke hvor interessen for tennis er her, men jeg husker jo en gang at det ble mer interessant når kamera ble snutt mot publikum enn til de som spilte på banen. For da var det jo liksom 100% på den siden og på tribunen der. Så de liksom følte med på når ballen for over nettet fra siden til siden. Så det var jo ganske morsomt. Men det er egentlig noe av det vi finner midt inne i Romerbrevet 11. Her er det to banehalvdeler. Og der er Israel som er på den ene siden, og så er det oss andre folkeslag på hans side. Og så ser vi at ballen den går fra den ene siden til den andre, flere ganger. Så hvis vi går inn i kapittel 11 og vers 11. Jeg får løfta fram Bibelen nå, da, så jeg har vendt mot mikrofonen her. Jeg sier da, har de, altså jødefolket, snova, snubla, for at de skulle falle, altså så de over og ut med de, langt ifra. Det er samme svaret på spørsmålet som jeg var innom i forrige time, og han stiller mange spørsmål i Romerbrevet, og da kommer jo så regel svaret langt ifra. Men ved deira fall, da er du altså på den siden av nettet, er frelsa kommet til heidningene? Da får vi altså over på hin banehalvdelen. For å vekke Israel til ihug eller nidkjærhet eller sjalusi eller en god form for misunnelse. Er du med på denne tenkningen her? Han snakker om det konkrete folket Israel, det jødiske folk, hans landsmenn, og deres snubling. Og så spør han, er det nå over og ut, for å si det med mine ord, langt ifra. Men når de har hatt sitt fall i fornektelsen, ikke bare av Jesus, det var ikke det verste, hadde de tatt imot evangeliet om syndenes forlatelse ifra pinsedag og utover, så hadde det ikke vært så tragisk, for Jesus måtte dø. Men det var det de ikke gjorde. De forkastet evangeliet som de forkastet litt tidligere Jesus fra Nazaret. Vers 12. Men dersom deira fall, jødaren sitt fall, har vortet til en rikdom for væra, fordi at da begynte jo apostlene å forkynne evangeliet for ikke jøder, for jøderne vil ikke ta imot det. Altid sånn, når Paulus på sine misjonsreiser i Middelhavsområdet, så oppsøkte han først den jødiske synagoge. Og jøder var det jo etter det babylonske fangenskapet og fangenskapet til Assyria, som var jo litt i forkant for Nordrike i Israel. Det var jo jøder overalt i området der, og de hadde sin synagoge. Og evangeliet er for jøder først. Sånn praktiserte Paulus det i by etter by. Men bare få tok imot. Og så vender han seg til grekere og andre romere, og hvor de måtte være. Men dersom deira fall har vært til en rikdom for væra, og det at de er så få i tale, har vært til en rikdom for heidningene, hvor mye mer da fullnaden deira, altså når Israel en gang kommer inn i fulltall, det skal altså slå enda mer positivt ut for de andre folkeslag.
Vers 15 gjentekker for så vidt det samme. For har været vårt for likt med Gud ved deira vraking, altså jødefolket sin forkastelse av evangeliet og Jesus, hva annet enn liv av døde skal da deira godtaking verta? Du med på tenkningen av seg? Det tragiske at Paulus sine landsmenn ikke tok imot evangeliet, det fødde noe godt med seg, ellers i verden. Og så hans tenkning, ja, men skal ikke da det positive som en dag skjer med Israel, desto mer blir det velsignelse for hedningene? Og svaret jo implisitt, absolutt. Og det betyr at en gang så skal Israels folket bli et folk av Paulus sin kaliber. Og det jo en interessant tanke at de nå samles fra hele verden, og de kan masse språk. Det på den måten at de også skal brukes? Jo flere plasser i det gamle testamentet, det sagt at kunnskapen om Herren skal dekke jorda, som vattnet dekker havbotnen. Ifra Jerusalem skal lovlære gå ut. Og det som Moses taler om i 5. Mosebok 28, når de får velge mellom velsignelsen og forbannelsen, alt etter om de vil høre på Herrens ord, så det jo tale om at de skal være hoved og ikke hale i verden. Men i første omgang så valgte de forbannelsen. Der noen få kvinner som ynkast over Jesus når han skamslått bærer krossen til Golgata. Og da snur Jesus seg og sier, Jerusalems døtre, gråt ikke over meg, men gråt over dere sjølve og borna dykkar. For gjør de slik med det grøne treet, altså med Jesus selv, hva skal ikke de da gjøre med det tørre, altså Israel for øvrig? Helt til slutten av sitt liv, i slutten av Matteus 23, så kommer jo Jesus med dette her, Jerusalem, Jerusalem, du som slår i hel profeten og steiner deg som var sendet til deg, hvor ofte vil jeg ikke samle borna dine kring meg som en høne samler kyllingene under vengene sine? Men det vil ikke. Sjå, nå skal de få ha huset dykka øde, altså tempelet. Det skal ikke sjå meg før den dagen det sier, velsigna være han som kommer i Herrens navn. Baruch haba b'shem Adonai, skal de si på hebraisk. Akkurat det som Jesus sier. Ingen visste hvor lenge det skulle bli. Ingen trodde det skulle gå så lenge. Les i slutten av Apostelgjerningene 3. Paulus, nei ikke Paulus på det tidspunktet. Da var han ikke med, da var han mot. Peter og Johannes på vei opp til tempelet. Der sitter en tigger som har suttet der i det uendelige, vannfør. Folk kjente han. Og han håper skal få noe sølv eller gull, har jeg ikke, sier Peter. Se på, sier han først. Full oppmerksomhet. Sølv eller gull har jeg ikke, men jeg har gjevet deg. I navnet Nazareen Jesus Kristus, stå opp og gå. Han bare teker han i hånden og røsker opp. Og han står, og han springer, og han med dem inn. Og det gir jo en kjempemulighet for Peter og Johannes, og først og fremst ordføreren Peter. Så begynner de å forkynne. Israelittiske menn. Det så drap livsens ovding. Ja, det pressa faktisk Pilatus når han ville dømme han fri til å ikke gjøre det. Det er ikke noe snikksnakk der, altså. Men gjør bot, altså fatt et nytt sinn. Vend om. Det er tilgivelse å få. Og da skal himmelen sende Messias.
alt av husvalelsens tider med lindring og trøst, som det står i nye bibeloversettelser. Det skal skje, for han skal sende dykk den Messias som alle profeterne skrev om. Og jeg ser jo for meg at Peter tenkte at i løpet av noen veker eller måneder eller et halvt år så omvender de seg, og så kommer Jesus tilbake. Kongen, den salva, Messias, det betyr jo den som er salva. Ikke minst kongen, men også øverstepresten og profeten, han er jo oppfyllelsen av alt dette her. Men det tok tid. De forherda seg. Messias har vært vekk i 2000 år snart. Romaraden omringer Jerusalem, bygger opp en vold. Det var ikke lett å innta festningsbyen. Etter flere år så er det jo Titus som klarer å trenge gjennom. Rive ned byen. Se for bygninger, sa jo læresveinaren der i overgangen Matteus 23-24. For noe byggverk. Herodes tempel og tempelplassen. Skal ikke ligge igjen stein på stein, fordi de ikke kjente sin gjestingstid. Så skjedde det helt forferdelige tilstander. Og ikke nok med det, men vel 130 etter Kristus så har du en romersk keiser som heter Hadrian, som skulle jo på en måte rense Israel for jøder. Bygde en slavemarknad i Hebron, og Jerusalem skulle ikke heite Jerusalem lenger. Det skulle heite Aelia Capitolina. Det slo jo ikke helt an da, men Jerusalem er jo navnet fremdeles. Og det heter ikke Israel eller jødeland, men det heter Palestina, som har med Filistea å gjøre, egentlig filisterland. De forstår jo i gamle Bibel og Palestina på Jesu tid. Nei, det var ikke Palestina på Jesu tid. Det var Israel på Jesu tid, men de lå jo under Romerriket. Det er jo en annen side av saken. Så spreddes dette folket. Gråt over dere selve og borna dykker. Og så er det nesten 2000 år historie. Har de lese hovedlinjen i denne historien? Det er ikke bare holocaust under 2. verdenskrig. Det er forfølgelse, det er fordrivelse, det er ghettoer, på gråme, så de sier det i den sammenheng, overalt. Vi må inn og lese litt ifra det profetiske ord før tiden går helt ifra meg her. Jeg har lyst til å ta med slutten av profeten Amos, altså kapittel 9 i profeten Amos. Han levde før det babylonske fangenskap. Det var jo slik at etter Salomo så ble Israels folk og land delt i to. Du hadde Nordrike med 10 stammer som bar navnet Israel, og så hadde du Sørrike med de 2 stammer omkring Jerusalem, altså i Jude eller Judea. Og Nordrike, på grunn av den ugudelighet som ble veldig der, de ble bortført til Assyria, som var jo et storrike, i år 722 før Kristus. Så var det litt bedre da i Jerusalem og kongarden der, skjønt det var jo mye rart der også, men dommen kom ikke så tidlig. Men så er det jo det babylonske riket som kommer på arenan, og Nebukadneser, som vi leser om i Daniels bok, som har først en bortføring år 606 eller 5 før Kristus, og så skjer det jo noe på 590-tallet, og ikke minst i 586, når han øyelegger Salomos tempel, det vil si Herrens tempel i Jerusalem. Det trodde de jo aldri kom til å skje. Men når ikke de ville vende om, som Jesaja og Jeremia og andre oppfordret de så sterkt til, så kom dommen. Ja, nå glemte jeg sikkert det som ville fram til, at det ble jo en lengre parentes, men det er jo ikke noe krise der også. Jo, Amos, han levde før begge disse her bortføringene. Og da er det jo naturlig å tenke at det han skriver i slutten av Amos, det er sikkert bortføringen til Babylon og heimkomsten, som Jeremia hadde sagt, både i kapittel 25 og 29, skulle være et fangenskap på 70 år.
Og Daniel leser jo dette her og bruker Guds løfte I sitt bønneliv. Det bør du gjøre også. Men når vi leser nøye profeten Amos, så ser vi at det strekker seg ut over det babylonske fangenskap og heimkomsten derifra. Men det ofte slik at det en kista med en dobbel bunn, det en dobbel oppfyllelse av det profetiske ord, og kanskje av og til trippel. Og den første, den ikke fullstendig, men først og fremst den siste. Hør nå her. I slutten av Amos, kapittel 9, vers 8. Sjå, augo at Herren er vende mot dette syndige riket, og jeg vil rydde det ut fra jorda, men jeg vil ikke helt rydde ut Jakobs hus, sier Herren. Dette dommen over det utvalgte folket. Vers 9. For sjå, jeg byr at Israels etter skal ristes mellom alle folkeslager, liksom en rister I et sold og ikke et kornfelt I jorda. For sverd skal de dø alle syndere I folket mitt, de som sier ulykka skal ikke nå oss eller komme over oss. På den dagen vil jeg reise oppåt Davids fallne hytte. Så nå det mer trøstefulle toner her. Jeg vil mure at rivnene henne og reise opp det som brutt ned I henne. Jeg vil bygge henne opp at som I gamle dager. Så det får jeg eie det som att av Edom og alle heidningfolka som vil kalle med mitt navn, sier Herren han som gjør dette. Sjå dager kjem, sier Herren, då han som pløyer skal nå att han som høster, og han som trakker vindruer skal nå att han som sår ut sede, og fjellet skal drype av druesaft, og alle haugene skal fløyme over. Altså forskjellige uttrykk for hvor grøderikt det skal bli på Israels fjell og hauga og dala. Og han sier I vers 14, altså vi leser sammenhengene her, og jeg vil gjøre ende på fangenskapet for Israel, folket mitt. De skal bygge opp at de øydelagde byene og buder og planta vingarer og drikke vinen fra deg, og de skal dyrke opp hager og ete frukta fra deg. Jeg vil planta deg I landet deres, og de skal aldri mer verta rykte opp ur landet sitt. Det som jeg har gjevet deg, sier Herren din Gud. Heimkomsten ifra Babylon oppfyller ikke dette her til fulle. For han skal planta dem etter at han har spredt dem til alle land, står det. Så skal han bygge opp igjen Davids fallende hytte, og han skal planta dem I landet deres. Og det siste budskapet de skal aldri adspredes igjen. Ja, men det jo ikke sant når de kom tilbake ifra Babylon. Vi har jo vært innom det som skjedde etter Titus og keisar Hadrian og en 2000-årig periode, de har jo aldri vært så ille medfaren og spredde som etter de kom hjem fra Babylon. Rett nok noen hundre år etterpå. Men her det et løfte som går helt på endens tid. Og det ikke bare et løfte til Israels folk, som jo I temaformuleringen vår. Men det et løfte også om landet Israel. Vi går til Jeremia 31, som jo et mektig kapittel. Du må lese det I sammenheng, for vi har jo ikke tid her. Så korte bibeltimer som de har her på fredagen. Jeremia kapittel 31 jo et langt kapittel, men du verden hvor mye flott det. Du har jo budskap om den nye pakt I Jesu blod. Der I vers 31 I kapittel 31. Det jo så lett å huske at du kan jo ikke glemme det etter du har hørt det her nå. Sjå dager kjem, sier Herren, og jeg vil gjøre en ny pakt med Israels hus og med Judas hus. Det altså ikke som sine pakt I utgangen av Egypt. Og det da Jesus viser til når han samlet til påskemåltid og innstiftet nattverden, like før sin lidelse og død. Den nye pakt, og den skriver Jeremia om her. Så dette framtidsbudskap. Men det dreier seg også om andre ting.
Ja, jeg har jo lyst til å lese mye her, men det sovner vel. Vi kan lese i vers 3. Fra det fjerner Herren åpenbærer seg for meg. Ja, med evig kjærleik har jeg elsket deg. Difor har jeg latet min miskunn mot deg vare ved. Endå en gang vil jeg bygge deg, og du skal være bygd opp at Israel, du møy. Endå en gang skal du pryde deg med trommene dine og stige ut i dansen med deg glade. Endå en gang skal du plante vingarder på fjellet i Samaria. Det er jo det som heter Vestbredden i dag, og som er så omstritt. De som planter skal også ta det i bruk. For det kommer en dag da vektere skal rope på fjellet i Efraim. Det er jo også i et godt stykke nord for Jerusalem på Vestbredden, som vi sier. Stå opp og lat oss fare opp til Sion. Det er jo et navn på Jerusalem, som er jo omstritt. Til Herren vår Gud. For så sier Herren, jubla over Jakob med glede og rop med fryd over det fremste mellom folka. Lat lovsang lye og seg, Herre, frels folket ditt, de som er att av Israel. Sjå, jeg fører deg fra landet i nord. Det er nevnt spesielt. Og samler deg fra ytste endene av jorda. Det er ikke bare Assyria og Babylon, det er ikke ytste endene av jorda. Mellom deg er det både blinde og halte, både svangre og fødende. Som en stor skare skal de komme at ende hit. Med gråt skal de komme, og med audmyke bøner. Og jeg vil leie deg. Jeg vil føre deg til rennende bekker på en jamn veg, der de ikke skal snuble altså. For jeg vil være en far for Israel, og Efraim er min førstefødde. Hør Herrens ord, alle folk. Nå er det altså ikke Israel som er adressa. Forkynde til de fjerne kystene, norske kysten, Rogalandskysten, og si, han som spredde Israel, skal samle det og vakte det som en hyrding vakter jorda si. For Herren har fridd ut Jakob, og løst han fra handa til han som er sterkere enn han sjølv. Og de skal komme og synge med fryd. Ikke i Jemen, som var et forslag etter 2. verdenskrig. Ikke i Sør-Amerika, som var et annet forslag. Men de skal komme til Sionsberg. De skal stråle av glede over alt det gode fra Herren, over korn og druesaft og olje og unge sauer og okser. Jeg kan ikke lese hele kapitlet. Men hvis vi leser etter det som står om den nye pakt som er knyttet til Jesus, som vi vet jo ut fra en hel Bibel. Det er jo en pakt med Israels hus og med Judas hus, ifølge Jeremia 31. Så de hadde første retten. Men når de forkastet evangeliet, så var det andre som først fikk del i det. Kom over til Makedonia og hjelp oss. Europa får del i evangeliet. Norge har fått del i evangeliet. Men det betyr jo ikke at Gud har forkastet Israel, som Paulus underviser. Hvis du leser nedover i fortsettelsen her i Jeremia 31. Dette er den pakt jeg vil gjøre med Israels hus etter de dagene, sier Herren. Jeg vil gi lova mi i hugen deres, i sinnet deres. Ikke sånn ytterligere lovgjerningstreldom som fariserer når de skriftlærde stod for i Jesus samtid. Men det skal bli noe fra innsida med en lengsel etter å følge den bibelske norm, den bibelske etikk. Det er gjenfødelsen og troen på Jesus Kristus som er det eneste som kan forandre et menneske fra innsida. Så sier Herren, står det i vers 35, som setter sola til å lyse om dagen og lover for månen og stjernene så de lyser om natta. Han som øser opp havet så bølgene bruser, Herren allers Gud er navnet hans. Dersom disse lovene ikke lenger står ved lag for åsynet mitt, altså universet sine lover,
Då skal også Israels ett holde opp med å være et folk for mitt åsyn alle dager. Så sier Herren, så er han gjentekende omtrent, dersom en kan måle himmelen der oppe, og granske grunnvollene til jorda der nede, då skal også jeg vrake hele Israels etter for alt det de har gjort, sier Herren. Sjå dager kjem, sier Herren. Då byen, altså Jerusalem, skal bygges for Herren. Fra Hananeltårnet og like til Hjørneporten, og leser du lenger ned, så er grensa også mot Kedronbekken. Så dette her er det fysiske Jerusalem. Det er ikke det nye Jerusalem. Så her er det nevnt flere konkrete grenser rundt Jerusalem. Og Kedronbekken er jo det som er best kjent for oss. Nei, så lenge universet funker, og mennesket ikke har absolutt full oversikt over størrelse og kreft og bane og system, så er det bare et vink fra Herren, da har jeg ikke forkastet Israel. Nå er kunnskapen blitt stor i endens tid som Daniel har profetert, men så stor kunnskap har vi ikke at vi har full oversikt over universet. Så er vi jo nødde til å inn i Ezekiel 36. Det er jo sterke og flotte ting. Ja, han taler i vers 17 om den åtferd og de gjerninger som Israels folk har hatt, det er ille. Da tømde jeg harmen min ut over deg, står det i vers 18. Vers 19, jeg spredde deg mellom folka. Vers 20, da de kom til de folka som de kom til, vanhelga det mitt heilage navn, og det ble sagt om deg, dette er Herrens folk, og likevel er det ut fra landet hans. Det gjorde meg vondt for mitt heilage navn, som Israels hus hadde vanhelga mellom de folka de kom til. Slik taler Herren, det er smertefullt før han den dommen som måtte komme over Israel. Vers 22, derfor skal du si til Israels hus, så sier Herren, Herren, Yahweh Adonai, to forskjellige ord på hebraisk, ikke for dykkers skuld Israels hus gjør det, og gjør han ikke det for Israels skuld? Nei, det er ikke det som står her. Men for mitt heilage navns skuld, det som de har vanhelga mellom de folka som der kommer til. Jeg vil helga mitt store navn som har vært vanhelga mellom folka, det som de har vanhelga gjør deg. Og folka skal kjenne at jeg er Herren, sier Herren, Herren, når jeg helger meg for augo for dykk, for augo på deg. Jeg vil hente dykk fra folka, og samle dykk fra alle landa, og jeg vil la dykk komme til dykkar eget land. Er det ikke heimkomsten ifra Babylon? Nei, det er ikke det. Hør hva som står videre. Det skjedde ikke når de kom hjem fra Babylon. Jeg vil skvette rent vatten på dykk. Og det skal være reine. Fra all urenskapen dykker, og fra alle de motbydelige avgudene vil jeg rense dykk. Jeg vil gi dykk et nytt hjerte. Og inni dykk vil jeg gi dykk en ny ånd. Jeg vil ta steinhjertet bort fra kjøtet dykker. Og gi dykk et hjerte av kjøtt. Min ande vil jeg gi inn i dykk, og jeg vil lage det slik at jeg følger boa min og held lovene mine og lever etter deg. Det skal bo i det land jeg ga fedrene dykker. Det skal være mitt folk, og jeg vil være dykker Gud. Jeg vil fri dykk fra all urenskapen dykker. Så vil jeg kalle på korn og gjøre grøa rik og så videre. Her ifra vers 17 så er det jo et mektig budskap at Gud har gitt løfte til Israels folk. Men leser du første delen av dette kapitlet, så skal du se at Gud gir løfte til Israels land, fjell, hauge og dala. Så her er det egentlig to adresser. Først er det løfte til Israels land. Og så er det et løfte til Israels folk. Det er knyttet sammen. Bare et lite dykk inn i første delen her også.
Det begynner i vers 1. «Og du, menneskesån, profeter mot fjella i Israel, og sier, hør Herrens ord, det Israels fjell.» Vers 4. «De for det Israels fjell, hør ordet fra Herren, Herren. Så sier Herren til fjella og haugene, til bekkene og dalene, og de ødslige grushaugene, og de fråflytte byene, som har vært til rov og til spott for de andre folka som bor rundt omkring.» Og så slik fortsetter han, vers 8, «Men det Israels fjell, det skal breie ut greinene dykker og bære frukt for Israel folket mitt, og det skal verta dyrka og tilsådde. Jeg vil føre mange mennesker opp på dykk, hele Israels hus. I byene skal det atter by folk, og ruinene skal bygges oppatt.» Jeg må vel innrømme at jeg tror at det er det som skjedde i 1948, etter et vedtak i FN i 1947, og den jødiske stat ble proklamert på nytt. Det er veldig vanskelig for meg å tro noe annet enn at det er Herren som nå er i ferd med å føre disse her ting på plass. I alle fall så skal det skje at han skal hente store mengder fra det ytterste Norden. Jeg tenkte jeg skulle ta med meg en statistikk, men jeg glemte det. Det for fra kontoret mitt. Men hvis du leser hva som skjedde i tidligere Sovjet, fra ca. 1990 og utover en tiårsperiode, det er ekstreme jødiske folkegrupper som føres tilbake til Israels fjell. Dette finnes statistikk på det. Du finner det sannsynligvis på MIF og flere plasser. Men han vil kalle på dem ifra nord, ifra sør, ifra øst og ifra vest, ifra jord i sine ytterste ende. Til det landet som han lovde Abraham, Isak og Jakob. Til Judea, til Jerusalem, til Efraim, til Samaria. Det er det geografiske området der. Men der er store jødiske grupper igjen, ikke minst i Amerika. De har det vel så økonomisk godt at de... Jeremia 16 taler jo om at han skal fiske de tilbake. Men de som ikke vil bite på kroken og kommer frivillig, de skal oppleve at han sender jegere som skal jage de. Og det er jo kanskje det de opplever i Frankrike i senere tid. Og kanskje det skjer noe i USA også, hvem vet. Men heim skal de. Og det profetiske ord skal gå i oppfyllelse. Men hovedsaken er jo ikke å få folket på et geografisk område. Men han skal ta ut steinhjertet. Det skal bli en indre forvandling ved en hellig ånd. Han skal stenke rent vatten på dem. Og det skal bli en ytre lovoppfyllelse som ikke føder noe fram. Det skal bli en hjerteomskjærelse i ånden, taler Bibelen om. Er det en annen frelsesveg for jøder enn for hedninger? Det er jo noen som lurer på om jøder kanskje blir frelst fordi de er Guds utvalgte folk. La oss sitere en kjent jøde, Simon Peter. Igjen er vi tilbake i apostelgjerningene 3. Israelittiske menn, det er adressa. Ingen hedninger der. Det som drap livsens hovding. I kapittel 4 så er det samme settingen. De forkynte, de gjorde mektige undergjerninger, folket stimlet sammen, og de religiøse ledere ble jo helt fortvilt, og de trua de, og de fengslet de, og gjorde mye rart. Det er ikke frelsa i noen annen. Det er ikke gitt blant mennesker under himmelen noe annet navn enn Jesu navnet. Så hvis du tenker at jøder blir frelst ved noe annet navn enn Jesus Messias, så er du ikke i pakt med selveste Simon Peter. Og han var fylt av den hellige ånd, så ikke prøv deg. Dette var budskapet. De tok i liten grad imot det,
Men hedningenasjonene har kommet inn i ganske store tall. Vi er ikke fornøyd med det heller enda om vi skal stå på så lenger i dag, både i Norge og ute på misjonsmarkedet ellers. Men en dag så skal det altså skje et under på innsiden av det jødiske folk. Det er den dagen de sier, velsigne være du som kommer i Herrens navn. Og det er etter den store antikristelige trengsel. Ved stor er den dagen. Det finnes ingen som den. Jeremia 30, vers 7. Jakobs trengsel. Det er jo en global trengsel, men på en spesiell måte skal det bli Israels eller Jakobs trengsel. Men han, altså Jakob, skal bli frelst fra den. Men da skal det bli ille i Israel. Det var ganske sterkt å høre Daniel Yahav, en pastor i en stor menighet i Tiberias, han var på sommerstevne til Ordet Israel her i Norge for litt siden, og så fortalte han om det var vel besteforeldre som hadde opplevd holocaust og dramatiske, tragiske ting, og så sier han, det er vondt å tenke på at den antikristelige trengsel, Jakobs trengsel i den ytterste endetid, er profetert av Jesus selv, blant annet, til å bli enda verre. Sånn underviste han. Men det skal komme noe godt utover det. Herren må trykke på deg og meg også, fordi vi vil ofte ikke komme frivillig. Det er ikke så lett å fiske oss heller. Vi må jages, og vi kan oppleve smerte i livet, fordi Gud vil noe godt. Og i den fortvilelse, når det ser ut så alt håpet ute, så skal de skåa opp til han som de har gjennomstunget. Zakaria 12, for et kapittel. Jerusalem. Et beruselsens beger for folket omkring. Det gjorde den arabiske verden. Og en løftestein for alle nasjoner. USA og Russland og Norge sikkert skal være med og løfte på denne steinen. Det var jo sånne kraftkarrene omkring i bygden i Norge før i tiden. Hvem var det som var i stand til å løfte denne runde, glatte, tunge steinen? Så var det jo en som var liksom kraftkaren da i bygden. Og så skal Jerusalem bli en løftestein for alle nasjoner. Men det skal bli ille for de som løfter, verre enn for den steinen de løfter på. Men så kommer til Perla også her i Zakaria, kapittel 12, ifra vers 10 der. Zakaria gjør han nest sist i det gamle testamentet. Vers 9, den dagen vil jeg freste å gjøre ende på alle heidningfolka som dreg opp imot Jerusalem, men over Davids hus og over innbyggerne i Jerusalem ville renne ut nådeanden og bøneanden. Og de skal se opp til meg som de har gjennomstunget, og da skal de sørge over han som en sørger over eneste sonen sin, og klage sårt over han, liksom en klager over den førstefødde. På den dagen skal sorga verta stor i Jerusalem. Og så reknes det opp videre, den ene ett for seg, og kvinnene deres for seg. Den ett i for seg, og kvinnene deres for seg. Altså en kombinasjon av glede og stor sorg. En forunderlig kombinasjon. Les Jesaja 53 med den innfallsvinkel som vi har nå. Der er mange nordmenn og svensker og andre som har blitt frelst ved evangeliet i Jesaja 53. Men les det inn i sin tolkningsmessige vide sammenheng. Så skal du se at det først og fremst er et vitnesbyrd som kommer senere enn Golgata. Enn det er jo på Golgata der. Han ble såret for våre brott og knust for våre misgjerninger og så videre. Men det begynner jo egentlig slutten av kapittel 52, men hvis du begynner i starten på 53, så er det en erkjennelse av Israel. Hvem trodde
budde den budskapen vi hørte. Og for hvem var Herrens arm rakt ut? Og så kommer det en erkjennelse av et mistak som verden ikke har sett maken til. Han hadde ingen skapne eller herledom. Vi så han. Han så ikke hugnalig ut. Vanvyrd. Vi rekna han for ikke. Slegen av Gud. Gjort elendig. Men så har de fått lys over saken. Sannelig våre sykdommer tok han på seg. Og våre pinsle bar han. Men han vart såra for våre brot og knust for våre misgjerninger. Straffa låg på han så vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som sauer. Vi vende oss kvar til sin veg. Men Herren lett råka han det vi hadde skuld i alle. Da behager Herren å knuse han, står det videre. Det er en synserkjennelse på den dagen lyset renner og folket blir født på nytt og han renner ut nådeanden og bøneanden over i. Så er det mange ikke-jøder som har blitt frelst ved budskapet i Jesaja 53 opp gjennom et par tusen år. Og kanskje før det også. Så skal det skje at hele Israel skal bli frelst. Ingen skal si til sin landsmann, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg, ifra den største til den minste. Ja, har de som et samlet folk vært inn under forherdelsen, så skal de også litt annerledes enn oss andre nasjoner i sin helhet få del i frelsen. Nå er det store deler som skal ryddes ut i den dramatiske endetidstrengsel. Og i Israel. Der er nevnt noe brøk, jeg skal ikke gå inn på det. Men de som er tilbake, de skal skå opp til han som de har gjennomstunget. Han skal sette sine føtter på oljeberget, Zakaria 14. Og da skal de si, velsigne være du, du som kommer i Herrens navn. Da er jeg tilbake, sier Jesus, når de er klar for å si det. Vi ærer deg, Herre, for din visdom og din frelsesplan og ditt ord, Herre, som bare er så overmenneskelig og guddommelig, som er til frelse for oss uansett hva vi roter oss bort i, og som skal bli til frelse for dette vanskelige folket Jakob, som en dag skal få en skikkelig brytekamp med deg. Og du skal velsigne deg og virkelig gi deg navnet Israel. Og da skal det bli forbrødring og store ting med ære deg, Herre. Amen.